Så reiser jeg meg opp. Folk begynte å bevege seg litt ut på kvelden. Jeg var på vei mot kjøkkenet, hvor jeg plutselig hører et skrik og et brak. Snur meg rundt. Der ligger Tore, bare falt av stolen og lå på gulvet. Sent på kvelden så fikk jeg hjertestans, rett og slett. Det ble jo selvfølgelig kaos, men oppi det kaoset så ble det gjort mye rett. Bestemmer oss for at vi bare gå i gang med hjerte-lungeredning. 10-15 sekunder. Her teller hvert sekund. Det var bare å gå i gang. Jeg fikk jo ikke med meg noe egentlig hva som skjedde rundt. Jeg holder på hvor folk også har sagt at du må bytte på. Du blir sliten. Det skjer jo ikke. Du merker jo ikke det i en sånn situasjon. Plutselig så er det noen som står og så dytter meg på skulderen og sier nå kan du slutte. Vi tar over. Da var ambulanseteamet kommet. Derfra så er det nesten svart. Det var greit. Det var nesten verre etterpå. Når han ble kjørt av gårde, da knakk vi jo sammen hele gjengen. Det var helt forferdelig. Ikke vite. For det første så konstaterte kona mi, som satt rett på siden av meg, med en gang at nå stoppet hjertet hans. Nei, jeg tror det handler om at jeg hadde vel en time før det skjedde, så dovnet jeg bitte litt vekk. Men våkna igjen med en gang. Og hun ble nok litt ekstra observant etter det og tenkte hva var det? Det der var ikke normalt. Det var veldig avgjørende, tror jeg, i første fase å konstatere det så raskt. Jeg startet da med innblåsninger og hjertekompresjoner. Sigurd sto på siden der, så sier vel jeg bare, tar du innblåsninger? Han rett bort. Han hadde også hatt et kurs, fikk så veldig lenge siden. De fikk jo start på hjertet igjen med hjertestarter i ambulansen. Men jeg våkna jo ikke. Aldri hatt noen helseutfordringer. Jeg var aktiv, syklet til jobb hver dag, trente en del. Bare en måned før dette så sprang jeg halvmaraton for første gang. Så jeg vil si at jeg var i veldig god form på det tidspunktet. Når du har en sånn historie, og når jeg forteller dette folk, altså de blir jo helt sjokkerte. For det er ikke mange du kjenner som egentlig havner ut fra en sånn situasjon. Det er friske, Tore jogger, trener, ung, frisk. Hvordan dette kunne skje, og da tror jeg mange også etter en slik hendelse tenker dette kan skje meg, dette kan skje mine nærmeste. Men det viktigste, om man ikke har vært på kurs eller ikke, jeg tenker alle må om så gå inn og se på videoer. Det viktigste er at alle bare begynner å gjøre noe med en gang, at du kommer i gang. Det er det viktigste. Jeg har kjøpt meg en hjertestarter. Ikke fordi jeg tror jeg trenger den selv, for det gjør jeg ikke. Men hvis jeg skulle komme i en situasjon hvor noen får hjertestans, så har jeg en mulighet til å hjelpe. Og jeg vet hvor viktig det er å kunne hjerte- og lungeredning. Så det har jeg tatt kurs på selv. Det er ekstremt viktig. Uten den kunnskapen som mine kolleger og ektefeller hadde den kvelden, så hadde nok ikke dette gått bra. Nei, altså jeg er bare utrolig takknemlig for at jeg er her. Rett og slett. Og det må tenke på hver dag. For det er ikke en selvfølge. Og det enkleste en kan gjøre, og som alle kan, det er å ringe 113 med en gang. Det er det viktigste. Og hvis en kan hjerte- og lungeredning i tillegg, så er det fantastisk. Du kan jo plutselig da komme i en situasjon hvor du er den som er avgjørende for at en annen person overlever. Men det har skjedd noe helt spesielt. Det har det nå nylig. For datteren vår på 27 år, hun har fått en sønn, Emil. Så jeg er blitt morfar. Så det er fantastisk. Så klart jeg tenker på, Gud så heldig jeg er som fikk oppleve det.